Side 270 i PDF-kompendiet, steg 2 i gjennomføring av forsøksrekken. Og jeg skal skrive ned noe nå som ikke står i kompendiet. Og jeg skal prøve å repetere det neste uke når dere får papirversjonen, slik at dere kan skrive det inn. Jeg vil først skrive inn hva y-variabelen betyr, uten noe som helst indeks. Så har vi her variabel 1. Der her er y-variable. Y-variable. Så tar jeg den her, y er lik effekt for en tilfeldig pasient blant populasjonen. Så y er lik effekten, skal snart komme tilbake hva jeg mener med effekten, effekten av medisin, på en tilfeldig pasient, i hele populasjonen. Så hvis jeg trekker en tilfeldig pasient blant hele populasjonen, så er altså y effekten av medisin på den aktuelle pasienten. Det kaller jeg bare en y uten noe indeks. Så tar jeg med en annen variabel, som vi tar da at pasienten er pasient nummer i. Så da ser vi antatt effekten av legemiddelet som pasientene tok i forsøksrekken fra 0 til 1 er da yi. Så yi er altså blant de 100. Yi er lik effekten av medisin. Så langt er altså den setningen her lik så langt. Ser dere det? Den setningen der og den setningen der, den er lik. På en tilfeldig pasient, og også like det samme, på pasient nummer i av utvalget på n lik 100. Ser dere forskjellen? Så det er viktig å skjønne forskjellen på y uten noe som helst indeks. Det er bare medisin på én tilfeldig, fortsatt én pasient. Men det er én pasient som er tilfeldig valgt blant de 15 000 som har diagnoser i Norge. Yi derimot, det er en av de 100. Så det er utvalget. Det her er utvalget. Så den ene y-en har med utvalget å gjøre, den andre y-en har med hele populasjonen å gjøre. Ja, jeg stryker ordet hele, for når du skriver populasjon, så er det underforstått. Det er det vi mener i populasjon, da snakker vi om hele. Så det er litt smør på flask å si hele, egentlig. Vi sier bare populasjon, for vi har definert det. Da mener vi alle 15 000 i Norge som har diagnoser. Dette er forskjellen på y uten indeks og y med indeks. Y-en er en pasient nummer i av 100, så y-en går fra 1, 2, 3, 4, 5 og helt opp til 100. Det er y-i. Og da ser vi her nå at y-en er da et tall mellom 0 og 1, som sier hvor godt eller dårlig medisin fungerer. Hvor, og det gjelder for begge to, hvor y eller yi da er lik et tall mellom 0 og 1. For eksempel 0,93. Så det betyr at y-ene er tall mellom 0 og 1 som sier hvor godt det fungerer. Og hvis tallet der er 1 blank, så er det 100% frisk. Det er jo kjempebra.
Hvis du 0,93, så du 93% frisk, i en viss forstand. Så det det vi mener med effekten. Så y-en uten indeks, dreier som effekten, et tall mellom 0 og 1. Og y-en med indeks er også et tall mellom 0 og 1, men da mener vi blant n pasient nummer i av de 100. Her derimot ser vi på også én pasient. Kun én pasient i begge tilfellene, men her ser vi på én blant alle 15.000 som har diagnoser. Ikke nødvendigvis de 100. Så da har vi gjort x-ene. Og nå trenger tavla å slippe viskevektet her. Alt det er jo på videoen heldigvis. For å få liksom x-ene mine på andre siden. Det var y-variablene, A. Så kaller jeg på siden her x-variabler. Kaller den B da. Det x-variabler. Ok. Så gjør jeg det samme her nå. Det oppbygninga. Se hvordan vi konstruerer folkens teorien. Se hvordan vi bygger opp analogien og logikken. Nå skal jeg bare kopiere dette her. Men når jeg har en x uten indeks, så er det da om en person blir frisk eller ikke. Og med frisk da, så mener vi, skal vi snart komme tilbake til, at sånn vi definerer frisk er at hvis du er mer enn 85, det er sånn som legene sier, det har ikke jeg greie på. Men legene definerer en person som frisk hvis medisinen virker 85% eller mer. Da er du innenfor. Da kaller du dem det frisk. For vi må bare skille, det er en gradvis skille mellom frisk og ikke frisk selvfølgelig. Det er en gradvis overgang, men per definisjon så er det sånn at 85 eller høyere, da kaller vi den personen frisk. Så, det betyr at x uten indeks, det er om en tilfeldig person blant hele populasjonen blir frisk eller ikke. En tilfeldig person i, nå skriver vi bare populasjon, ikke hele populasjon, for at når vi sier populasjon så mener vi alt sammen, alle 15.000. En tilfeldig person i populasjonen om en tilfeldig person i populasjonen blir frisk eller ikke. Blir frisk eller ikke. Og så tar vi x i. Eller om pasient nummer i blant de 100 blir frisk eller ikke. Om pasient nummer i blant utvalget på en lik 100 pasienter blir frisk eller ikke. Frisk eller ikke. Det er greia. Og da ser vi her nå at det her er et tall mellom 0 og 1. Dette her er et tall enten 0 eller 1. Så hovedpoenget i første omgang er at x-en uten indeks, da snakker vi om hele populasjonen. X med indeks, da er det blant de 100. Og da kan vi ha en matematisk uttrykk for det her. Litt dumt at jeg har litt dårlig tavleplass her. Nå skal vi se her da. Prøv å flytte den hit opp. Blir frisk? Frisk eller ikke? Ikke sånn, for da kan jeg viske vekk den her, og så kanskje jeg får presset den her nå. For da, det her er norsken bak det. Og så, hvordan kan vi skrive det her på matematisk form? Jo, han er frisk. Da sier vi det her, at den er frisk dersom den er 1. Dersom. Dersom y er større eller lik 0,85.
Og med 0 dersom yi mindre enn 0,85. Så det betyr, folkens, følgende ting. At, la oss si at her har vi effekten. Her er resultatet av målinga. Her er resultatet. Og rød er kvinner, og blå er menn. Og det var 48-10, husker dere. Det betyr. Den kan, eller hun dama der, det blir en ener. Og hva blir hun andre damer nå? Blir det en ener eller en nuller? Blir det 81? Er det en ener eller en nuller? Frisk eller ikke frisk? Ja. Det blir null, ja, fordi at du er under 85. Så da ble hun da dessverre som en nuller. Og så, ja, nå må jeg bare ha blå da, for at det her skal være rett. Og den mannen der da, frisk eller 1 eller 0? 1. Og så han der, han ble dessverre en ener. Den, nei, beklager, det ble en nuller. Der ble en ener. Og han her en ener. Den der en ener. Og den der så vidt en ener. Og den der så vidt en ener. Og la oss si da, en kar er noen som er... Du sier de fleste ene. Der har vi en som ikke ble frisk. Der er en nuller. Så da er det legene som har det kriteriet og satt den 85-grensa. Det kan ikke vi noe med. Det er legene som bestemmer det. Og det betyr at dette er målingen av effekten. Og da, hvis det dette er kriteriet, så blir x-en og y-x-en her nå en eller nuller slik som dette. Så vi ser at x-en, det er et tall enten en ener eller en nuller, avhengig om du er 85 eller større. Eller sagt på en annen måte, at kanskje vi burde skrive det sånn at sannsynligheten P er større eller mindre. Skal vi komme tilbake. Så det betyr at denne er også det samme, en nuller eller ener, men det er for hele populasjonen. Men det vi ser på her nå, det er XI. XI, resultatet av XI, det er frisk eller ikke. Altså større eller mindre enn 85. Så det er X-ene. Hvis vi ser på Y-ene her nå, så ser vi dette. Dette er Y-ene. Jo, man Y-ene, skal vi se. Dette, som vi skrev her nå, er lik et tall mellom 0 og 1. For eksempel, y er lik 0,93, for eksempel. Så du ser at y-an, y-i, her nå, det er effekten av medisinen på pasient nummer i av de 100. Og vi ser her nå, dette er 100 pasienter. N lik 100. Så i, da er det underforstått at vi er blant de 100, ikke blant de 15.000 som har den samme diagnosen i hele Norge. Så i, da ser vi bare på de 100, som er et utvalg, et tilfeldig sådan, av de 15.000 som har diagnosen i Norge. Vi ser bare på de 100, og ser bare på dem, velger dem tilfeldig, og da er argumentet, de 100 her er representativ for hele Norge. Så er det en indeks i, da skjønner vi at vi er blant de 100. Er det ikke en indeks i, så er vi blant de 15.000. Så det som er viktig for meg å understreke her nå, det er at vi har to forskjellige variabler i forbindelse med gjennomføringen av rekka. Det er en x-variabel og en y-variabel. Y-variablene, det er tall mellom 0 og 1, for eksempel 0,93. Mens x-variablene er enten en ener eller en nuller, ingenting annet. Og da kan vi begynne å gjøre beskrivende statistikk. For nå, la oss se definisjonen av beskrivende statistikk. Alle slår på seg 273. La x, 1, x, 2, x-ene være velkårlig til kvadratlov med tilhørende observasjoner. Beskrivende statistikk er størrelser som beskriver nøkkeltall. Og da spør jeg dere, hva er forskjellen på en stor x og en liten x?
Hva forskjellen på en stor x og en liten x? Liten xi lik stor xi lik. Hva forskjellen? Jeg har også lyst til å prøve seg. Ja. Helt rett det hun sa der, og jeg tror ikke dere hørte det, så jeg sier det på videoen her nå. Helt rett, stor X er den stokastiske variabelen. Helt rett, mens lille X er den tilhørende mulige verdien for den aktuelle stokastiske variabelen. Verdi, altså tall. Så det lille X-en er tall, men store x er variabel. Rett. Så det lille x-ene er tall, og store x-ene er variabel. Det er så viktig med notasjon her nå, og dette blir kjempeviktig i kapittel 5 og 6 nå, notasjon. Og vi er nødt til å ha klart for oss, og allerede nå så ser vi problemet, skal jeg til å si. Og jeg skal, når dere får kompendiet i papirversjon neste uke, så skal jeg fortelle dere hva dere skal skrive inn. Og det vil jeg ha gjort da, hvis dere hadde hatt det, gjør dere det her. Tall. Mens det her er variabler. Det er forskjellen på liten x, tall, verdier på observasjoner, realiseringer, sier vi også av og til, observasjonene, dataene, sier dere ikke det i SM200, data. Mens her, store x'er, det er stokastiske variabler. Så hva er beskrivet statistikk? Det er størrelse som beskriver nøkkeltall. Og nøkkeltall, det har vi sagt om litt før. Her nå. Det kan for eksempel da være nøkkeltall, det kan være lokaliseringsmål og spredningsmål. Da ser vi hvordan fordelingene har tyngdepunktet og usikkerhet. Størrelser som median, gjennomsnitt, typetall og typetall er lokaliseringsmål. Vær helt ærlig. Hvilken av disse tre har dere hørt om før? Hvilken av disse tre lokaliseringsmålene har dere hørt om før? Ja. Har du hørt om median før? Bra. Har dere hørt om noen andre lokaliseringsmål? Av disse tre vi skal lære om? Du har hørt om typetall? Ja, det er de som foregår hyppigst. Det er helt rett. De det er mest av, ja. Man regner med at alle har hørt om gjennomsnitt. Så det er typisk gjennomsnitt, altså tyngdepunktet. Mens det andre her nå, det er mål på spredning. Altså da kvartilavvik, variasjonsbredde, empirisk standardavvik. Altså empirisk er viktig her nå, for det er forskjell på standardavvik og empirisk standardavvik. Så siste 23 sekunder. Angående notasjon. Så jeg sa akkurat nå nylig at vi hadde store bokstaver og små bokstaver. Og så ser du sånne bagateller betyr veldig mye. Små bokstaver er tall, store variabler. Og her ser du, y'en er en variabel. Ja, men da må den være stor. For du y-variabel, da må den være stor. Akkurat samme her, x-variabel, hva mener jeg da? Jo, det må være stor x. Og så sier det, vi må skille mellom når y-en ikke har en indeks, og når y-en har en indeks i, nede til høyre her. Det betyr to forskjellige ting. Det betyr da er vi blant de 100, her er vi blant de 15.000. Nøyaktig samme notasjon for x-variabler, når vi ikke har noe indeks, så er det blant populasjonen 15.000. Er det indeks, så er det blant de 100. Jeg blir her på øvingstimen etterpå. Pause.